Det kommer seg i grunnen fra hvordan mange byer åpner, pluss da jeg var skiinstruktør på en skidestinasjon. Så startet vi alltid morgenen før alle kunderne kom, når vi åpnet skiutleien, når vi åpnet instruktøravdelingen. Med å spille et spesielt stykke musikk som da satte en god stemning på ting. Og det klarte jeg aldri å legge fra meg. Og derfor tenkte jeg at det er en fantastisk måte å starte Arendal på. Så det gjør vi hver lørdag. Og du har valgt? Nei, det er en liten blandet liste som jobber med. Den første halve timen kjører vi Bocelli, som er en essensiell viktig låt for oss. Og så kommer det litt jazz og litt Nina Simone og litt Louis Armstrong. Jeg starter, og etterpå så blir det litt frisk på tog.